Denne episoden er sponset av The Shock Factor, som uten konkurranse lager Norges råeste tøy for alle oss gymrotter. Med kule design, perfekt passform og deilig stoff, er det veldig vanskelig å ikke digge Shock Factor sine kolleksjoner. I tillegg er det knallgod kvalitet til meget konkurransedyktige priser. Om du er ute etter oversized og pump covers, da er old school eller graphic kolleksjonene noe for deg, med mengder av kule design å velge mellom. For deg som vil ha noe lett og behagelig treningstøy, så er performance-kolleksjonen et selvsagt valg. Så ta turen innom shockfactor.com og bestill dine favoritter. Husk da å bruke kode GYMBROS når du sjekker ut, så får du 10% avslag på prisen. Altså koden GYMBROS gir deg 10% avslag på prisen hos shockfactor.com. Marius, Ellingsen. Pån igjen. Pån igjen. Du, jeg prøvde å huske i sted, men jeg klarte ikke. Har du konkurrert i Classic Fysik tidligere? Nei. Det er første gangen? Det er første gangen. Det er første gangen. Første gangen. Er det mensfysik du har vært tidligere, eller Classic Pot? Det er mensfysik. Mensfysik, ja. Det var det jeg mente å huske, ja. Men så ville jeg liksom ikke fornærme deg. Men... Nei, ikke det helt tatt. Jeg har vært 4 år i mensfysik tidligere. Ja. Så nå er det første runde da, i Classic Bodybuilding og fysikk. Riktig. Ja. Er det på en måte det som har vært målet hele veien, eller? Ja, det har det. Jeg har alltid hatt lyst til å bygge meg opp til å gå opp til litt mer bodybuilding-type da, i stedet for mensfysikk. Det er det du liker. Du liker å slå en dobbelt biceps og magebein og... Ja, mye kulere. Mer poseringer. Litt mer min stil. Ja, jeg ser det. Ja. Nå var du med sist? 2021. Åja, det er noen år. Ja. Jeg var jo på scenen i 2018, 19, 2020 og 2021. Og så du tok 4 år på rappen? Ja, og det var nok litt mye. Det var nok ganske hardt. Det var litt vanskelig å greie å gro da, tenker jeg. Ja, det var ikke så mye grofase mellom. Så jeg skjønte det at nei, jeg kan ta meg et par år av, fullføre bachelorgraden min, og så kan jeg komme tilbake litt større og gå på i Classic da. Ja. Hvor mye har du klart å legge på deg nå siden sist? Altså, det som er veldig artig, er det at nå er jeg lavere i vekt nå enn det jeg var sist på scenen. Men det ser litt annerledes ut da. Men jeg ser veldig annerledes ut. Så jeg har nok grodd mer bein og mer hamstrings, ja. Det har jeg uten tvil. Vi har jobbet hardt for det her, meg og Roger. Har du hatt Roger hele veien? Hele veien. Fra du debuterte, eller? Nei, fra 2021. Fra 2021, ok. Ja. Så meg og han har vært sammen siden 2021. Var det han som gav deg beskjed at nå må du ta... Nå må jeg step up. Big boy. Ja. Ja, ikke sant. Var du en sånn mensfysik som ikke trente bein i hele tatt, eller? Nei, jeg har alltid mye bein, ja. Du har trent bein? Jeg har alltid likt å ha markløft og knebøy, og alltid vært sterk eller god i det. Ja. Så det har vært greit, det, og ganske gøy. Så jeg har ikke skippet lengdes på mensfysik. Så du trengte ikke å starte fra scratch, liksom? Nei, det var jo... Jeg husker når jeg stod backstage på NM 2020, så... var det Harald som hadde et par utøvere som trengte noen shortser, og da hadde jeg et par til over, så jeg tok av meg og ga dem, og så sier Harald, går du mensfysik? Da sier jeg, ja, ja. Nei, så beina dine. Ja, ja, han bare, hva faen gjør du det? Det var jo bra bein. Ja, kanskje jeg skulle prøve meg da. Ja. Så, ja, okay. Her er vi. Da skjønner jeg, da har du trent bein. Ja. Ok, men med spøk og... Det var Roger som sa at du må ta pause før du skal gå til den scenen, eller skjønte du det selv? Skjønte det litt selv, ja. Egentlig. Hadde en ganske hard knekk etter preppen i 2021. Også en hard knekk, tenker du? Psykisk, fysisk. Vart ganske lei i sporten. Ville ikke trene. Jeg merket at det var nok litt for hardt å gå så mange år på rad. Og da skjønte jeg at jeg ble ikke noe bedre, jeg ble bare dårligere. Jeg leverte en dårligere form i 2021 enn jeg gjorde i 18, 19 og 2020. Og skuffet meg selv ganske hardt. Så da skjønte jeg at nå må jeg og Roger ta noe ro, få litt hvile, gro,
komme tilbake fornøyd, stolt av meg selv. Men hadde du egentlig, da du tok de 4 årene på rappen, for jeg, eller jeg kan bare prøve å tenke meg selv å ta så mange sesonger på rappen. Mm. Det må ha vært jævlig hardt å begynne på prep igjen og igjen og igjen, for det liksom, det tar tid å komme seg etter en konkurranse. Det tar veldig lang tid å komme seg. Det jo den typiske rebound-fasen, du må legge på seg kroppsfett igjen og komme seg psykisk og fysisk, ikke minst. Men, og da være motivert for å gå på en så hard diet igjen, det krever jo sitt. Og det jo det vi skjønte, at når jeg skulle ha en sånn sommerdiet i 2022 og 2023, at jeg syntes det var ekstremt vanskelig. Jeg sleit med å holde maten min, og det var tungt. Og så mistet jeg mye av gleden for sporten, som jeg har fått igjen nå da, over tid. Men det var viktig at vi tok oss en god og lengre pause. Det det mange som glemmer i dag, tror jeg. Jeg tror det var jævlig lurt, og som du sier, det er noe som alle burde gjøre. Ja, ikke gjør som meg, ikke gå hvert år på. 4 år på rappen. 4 år på rappen. Og det er liksom alle ungdomsårene, vet du. Det jo fra jeg var liksom 18, 19, 20, 20, 21, 20, 22, sant? Så mye man går glipp av. Ja, yes. Men hvor lang tid tok det før du på en måte fant igjen glede med trening og liksom motivasjon og ting? Det tok meg nesten ett år etter 2021. Jeg begynte med litt crossfit, jeg begynte med litt ski, jeg begynte med litt løping. Altså trening er jo det jeg liker, men jeg mistet helt interessen for bodybuilding, og jeg klarte ikke å komme ut. Synes det var skikkelig hardt. Men så fant jeg jo tilbake da til til pumpen, så det jo det jeg vil, selvfølgelig. Ja. Men jeg knakk meg litt med å komme tilbake, ja. Jeg gjorde det da. Men nå har jeg regnet med at denne preppen her nå, det har gått litt smoothere enn sist. Nei! Sist, ikke? Ja, det har gått greit. Men jeg tenker sånn motivasjonsmessig, og at formen faktisk kommer. For jeg har jo sett bilder av deg, du er i jævlig god form. Motivasjons- og formen fysisk har vært bra. Jeg har vært gira for å gå på i år. Ja. Det har vært målet mitt. Ja. Så jeg har vært motivert og disiplinert og klar. Men selvfølgelig, det jo tungt for alle. Ja, det er jo det. Det er et helvete. Det er et helvete. Er så man glemmer liksom fra gang til gang. Ja, du husker bare det som var bra. Alt du husker er jo de der gode energiene du får etterpå, hvor du er ferdig og du har et pokal og du får en burger, liksom. Men jeg har ikke spist noe i dag. Jeg har ikke drukket noe i dag. Klokka er jo 4:50. Altså, vi må jobbe på, liksom. Det er sånn, det er det her man glemmer. Når man ser tilbake, da. Er det for klare vekter, eller? I klassikken? Klassik bodybuildingen. Ja. Er du helt i grenseland, eller? Nei, jeg har noen 100 gram å spille med. Ja, ja, men du fyller ut kassen, da, i hvert fall. Ja, det burde jeg gjøre. Kanskje. Ja, det blir spennende å se. Veldig gira. Føler du selv at formen nå er den beste ever, eller? Ja. Jeg har aldri vært i så god form som det er nå. Så meg og Roger er et bra samarbeid. Så, så dette er nå da første preppen med Roger. Hva har vært annerledes mot tidligere prepper? For det første, peak weeken og generelt siste uken opp mot show har vært veldig annerledes. Det har vært nytt for meg, et nytt system. Men veldig mye bedre. Før jeg har følt meg mye bedre mot nærmere show enn det jeg har gjort tidligere. Ta noen eksempler. Mer refeeds, mer rolige økter, litt mindre økter, mer pauser mellom sett. Det har vært mye ting jeg har fått opplæring i eller fått gjort annerledes som har vært kanskje ikke like heldig for meg da. At vi har lagt om hele treningen min i form av det jeg er svak på med hviledager, dager før, etter, sånne ting. Så jeg har fått,
fått god veiledning, og vi har gjort mye, mye bra, mye effektivt for meg. Mm. Han har også følt deg off-season og følt meg off-season hele tiden, ja. Ikke sant? For da blir man jo jævlig godt kjent også da. Ja, og det at vi har brukt refeeds bra, det har vært kult, for da har vi sett hva jeg har peaked best på. Jeg har kunnet teste litt forskjellige matvarer, forskjellige havregryn, ris, potet, nypotet, sånne ting. Vi har vært Burger King. Ja, Burger King. Domino's fikk jeg ikke. Da begynte jeg å kaste opp. Å, det er såpass, ja. Ja, ja. En halv pizza fra Domino's, da var jeg rett og jobbet. Så stakkars mat. Ja. Så Men har det vært noen digge måltider underveis, eller? Ja, det har det. Det har vært mye bra. Okay. Det har vært mye søtpotetburgere. Lage skiver av søtpotet, og så burger inni, og så tomat, salat, paprika, agurk, løk, dusj. Trøkk innpå. Det hørtes faktisk ikke så ille ut. Det er ikke så verst, altså, faktisk. Ja. Når man er så sulten som det er, man blir, så ja, når man er så, da er alt godt. Så er alt godt. Var ligget veldig lavt, eller vært nødt til å gå helt i kjelleren, eller har du kunnet holde relativt greit? Vi har holdt oss greit. Selvfølgelig lavt siste ukene, men vi har holdt oss ganske bra. Vi har da altså løgget på alt fra 2000 kalorier frem til siste fire ukene, så det har vært ganske greit. Hvor mye veier du nå? Nå i sted så var jeg 77,8. Ja, det er ikke så. Og i dagtidlig var jeg 79. Ja. Og så har jeg vært 80 og 81 hele uka. Ja. Hvor mye kan du veie nå? 78. 78, ok. Så jeg har, så hvis vekta mi er en sånn 5% feilmargin da, så er jeg innenfor. Hva tenker jeg på sånn treningsmessig? Hva har du fokusert på? Du sa du var flink å trene bein, så jeg regner med at det ikke var noe sånt. Ja. Du må trene bein. Mine svakpunkter, hamstrings har vært et litt svakpunkt, så det er forstått. Men mine svakpunkter er armer. Det er skuldre og biceps og triceps. Bryst er dominant, men armer har vært svakpunkt hele veien. Så det har vært litt kjedelig. Klart å få det opp? Vi håper det. Jeg ser stor framgang. Ja. Så jeg ser mye forbedring på armer. Så håper jeg får vise frem at det har blitt bedre. Gleder meg å se. Men var det på en måte vanskelig å finne riktig formula som skulle til for at armene dine skulle begynne å spille? Ja, det var det å finne riktige øvelser. Og riktig treningsfrekvens og hvile før etter. Legge inn mye rest days for å få dem til å... Fordi når jeg fikk rest days før og etter, så det lot meg ta skikkelig trøkk på trening. Da jeg hadde armdagen min. Det var ikke sånn armer på slutten av en ryggøkt da jeg er sliten, liksom. Fordi armer vokser jo når du trener rygg. Det fungerer ikke for meg. Det fungerer ikke for meg. Jeg må ha egne armdager og egne... Sånn. Så, ja. Trente om en gang i uka, flere ganger i uka? To ganger i uka? Ja. Like hardt, eller? En hardere og en litt lettere. Ja. Men det er to på begge dagene? Nei, det er en ren armdag, og så er det en skulderarmdag, da. Ja. Så det er så å si. Du nevnte også hamstring, så du kjørte det sammen med... Rygg. Du har kjørt sammen med ryggen? Hems og rygg. Fantastisk god dag. Ok. Kjører du før du har kjørt rygg da, eller etter? Nei, da har jeg... hems og rygg. Ja. Ja. Og det er kun det, ikke noen egen dag, eller sammen med forskjellige? Nei, da har jeg rygg og biceps, og hems og rygg. Ja. Ja. Og nå når du ser på fysikken din, eller Roger ser på deg, Hva ser dere da? Føler dere at dere er relativt balanserte sånn i fysikken? Ja, vi syns vi er balanserte nå. Ja. Vi syns det. Selvfølgelig så kan jo skuldrene og armene dra seg opp mer. Men vi syns at det er så bra som det kan bli nå. Ja. Ja. Det skal bli jævlig spennende å se hva du har fått til. Klart, nå gikk du ett år bort til å bare liksom komme tilbake omtrent. Ja, ja.
Jeg regner med at du ikke gjør den. Gjør ikke det feil igjen. Nei, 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 gjør ikke det. Fordi nå har jeg fått tilbake gleden. Ja. Men det tok meg litt tid før jeg ville tilbake også. Ja, jeg ser det. Ja. Og du fortsatt junior, eller? Nei, jeg er senior nå. Du er senior nå? Ja, nå er jeg fylt 25, jeg er senior nå. Ja. Herregud, du jo fortsatt veldig, veldig ung ja, i det gamet da. Du har mange år. Ble 25 i år. Ja. Så jeg har noen år igjen, ja. Ja, herregud. Og planen nå, det å Tønsberg Open, NM regner med? Noen flere konkurranser? Nei, jeg tror det er det. Det er det jeg har planlagt. Og så tar vi NPC om noen år igjen. Men det du har lyst til, NPC, ja, etter hvert? Ja, jeg vil jobbe med NPC. Ja. Primær. Og der blir det Classic også? Ja. Posering da? Er du som alle andre dritflink å øve posering, eller? Ja, jeg er glad i poseringer. Jeg liker å posere meg rundt. Så jeg har jo øvd en del, og jeg synes det er veldig artig å få lov til å som danse litt, vise litt sårbarhet på scenen, vise en fin rytme. Så det har jeg planer, ja. Ja, kult. Er du sånn som poserer hele året rundt, eller har det kun vært de siste ukene? Ja, år rundt. År rundt? Ja, liker å stå i speil og posere. Okay. Ja. Ja, som jeg sa, jeg følger deg på Instagram og har sett nye bilder, og jeg har lagt merke til det, for å si det sånn, ja. Ser jævlig bra ut, men du gjør liksom ikke så mye ut av deg på Instagram, det liksom ikke så veldig mye. Nei, jeg tar en litt sånn sleeper. Ja, holdt på å si Dorian Yates, er ikke ferdig da, før jeg skal på scenen. Ja. Stemmer det. Og nå da, nerver eller føles det greit? Jeg er nok litt spent, ja. For jeg har jo aldri gått i den klassen her før, sant? Så det er jeg litt spent på, ja. Hvordan det blir med kvartvendinger og posering og sånt. Men vi håper at det går fint. Jeg er klar. Ja, du ser veldig klar ut. Ja, føler meg klar. Ja. Var poseringsprogrammet sånn, og lagde det selv, eller? Ja. Du lagde det selv? Ja, selv. Og så må jeg spørre, har du forskjellige poseringsprogram til Classic Fysikken og Classic? Jeg skal nok twiste på noe, ja. Kult. Ja, twiste på noe. Ja, det gleder jeg meg til. Ja. Får vi se om vi ser... Det er plusspoeng. Om vi ser de endringene. Ja, ikke sant? Nå siste uke, du sa dere har gjort, eller du, just peakweeken har vært veldig mye forskjellig mot tidligere, da. Hadde dere en plan lagd på forhånd på en måte? Nei, vi tar det dag for dag. Og hvordan har det vært stor forskjell mot vanlige dietten? Ja, jeg har, når vi ser at vi har jo økt karb underveis, og da har jeg mistet vekt underveis under uka, sant? Og det har ikke vært vant på tidligere. Mer sånn typisk bare kutte low carb mann til onsdag, så øke torsdag, tror jeg, liksom. Det har vært med tidligere. Men nå så har vi forsøkt å øke carb fra starten av uka, og se at det vekker dropper, og at kroppen fyller seg opp, og det har vært kult. Det er bra. Det er så gøy. Ja. Men merker du det, eller blir du bare mer og mer sulten jo mer carb ja. Du spiser? Ja, ja. Det er sånn, hvorfor får jeg carb? Jeg blir jo bare sulten av det. Jeg som spiser 50 gram ris, og bare, wow, det har jeg ikke spist på lenge, liksom. Kjenner Wayne, og så går jeg på gymmet, og så bare, puff, helt død. Meningsløst. Ja, det er helt kroppen brenner rett igjennom, men øktene er dårlige, og så ser jeg på kroppen at den ser bedre ut. Sånn det skal være. Men det er just det når man faktisk er i god form, da kan du øke carben, og så dropper du fortsatt. Det er det jeg har gjort hele veien. Ja. Så men du må være i ordentlig god form for å faktisk få denne effekten, og det skjer ikke når du ikke er i form. Har du ikke i form, så blir du bløt. Ja. Hva med cardio? Cardio? Jeg har kjørt 10.000 steg hver dag, halvtime om morgenen. Ja, kanskje 10 minutter etter treningsøktene. Men var det lav intensitet, eller? Ja, lav intensitet. Ja, det hjelper ingenting. Ja. Det er veldig lite. Så det har vært greit. Vanlig. Noen platåer underveis som liksom sånn, det sto helt still, skjedde ingenting. Ja, vi har hatt noen platåer, ja. Vi har hatt det.
har vært noen uker hvor jeg har stått helt bomvekt, og da har vi måttet gjort noen endringer med enten hvile eller øke, stresse på, stresse ned, sånne ting. For å se om det kan slippe litt, da. Og hvor lang det på det? Jeg begynte i april, for jeg blir litt tykk i off-season. Hvor mye har du gått ned frem til nå? Jeg var på 105. Og nå var du 77. Ja. Det nesten 30 kilo. Jeg drar meg opp ganske godt i off-season, skjønner du? Ja, jeg skjønner det. Så nå skal jeg ikke det. Nå er jeg ferdig med den der dirty bulken. Det gitt. Men er det bevisst på en måte at du ja, trekker inn på gjennom det? Ja, det har vært bevisst, ja. For jeg er matglad. Jeg er en matvrak. Jeg ert med begge hendene ganger to. Og jeg blir ikke mett. Jeg kan... Altså, blir du ikke lei i mat etter hvert? Nei. På det verste så kunne jeg spise hele planen min til Roger på 4500 kalorier, men også ta med to grandioser på sånne 600 grams sånne pallepizzaer. Jeg er matrakk. Og godteri og snop og to poser med smash, ikke noe problem. Jeg er matrakk. Det blir gærent, sa du. Ja, og da... Det blir gærent og fett. Men jeg kan spise til jeg spiser. Jeg er helt stoppig. Jeg har ikke noe bånd i bøtta i magen. Og det er liksom greit å få en så lang diet på henne. Ja, jeg er jo motivert da, og så liker jeg jo å pushe meg selv, så det går fint, det. Og så man vet jo hva man liker, sant? Man vet jo hva man vil ha. Så man lager jo havregrynen sin sånn, man lager jo måltidene sine slik man vil ha. Og da går det jo fint, fordi man lever en sunn kost og en sunn livsstil. Og det liker man jo, så man finner seg jo mat man er glad i, da. Ikke sant? Noen predictions, da? Så lenge jeg slår meg selv, så er jeg fornøyd. Det har du gjort allerede. Det har gjort. Det har du gjort. Så jeg driter egentlig i plasseringen. Jeg kunne ikke brydd meg. Jeg er kjempefornøyd at jeg har slått meg selv, kommet tilbake enda sterkere, og tar stolthet i det. Det er det jeg er glad for. Så, good to be back. Jeg gleder meg å se. Det skal bli jævlig spennende. Det er vel... Går du i lave eller høyere? Er du i lave? Kassen? Ja, jeg gjør det. Jeg er jo 1,75 mens du fire. Ja, minus 1,80 da. Ja. Er det mange i klassen min, vet du? 5-6 stykker. Ja, det er noen i hvert fall, det er bra. Ja, det er noen. Kult. Ja, og i klassisk fysikk, samme der, kanskje? Samme der. Kult. Ja. Gøy. Nei, jeg gleder meg å se. Det skal bli veldig spennende. Jeg vet du skal ha farge nå. Ja. Så jeg skal ikke oppholde deg. Jeg har farge også innristring om en halvtime, og så skal jeg spise mitt første måltid etterpå. Masse lykke til i morgen. Tusen takk. Og kos deg med maten. Oh, I will. Vi snakkes, Marius.